Jeg tror flere og flere kan kjenne seg igjen i økt skjermtid, spesielt i den perioden vi er i nå. På grunn av økt skjermtid ser vi at flere og flere studenter sliter med både spenningshovedpine og migrene. Forskning viser at fysioterapi både har en innvirkning på hyppighet og intensitet når det gjelder å redusere hodeverk. Som fysioterapeut kommer jeg med informasjon og gode råd til å både redusere hodeverk, men også annen stressrelatert problematikk.